Hei og velkommen, jeg heter Jostein Rensel. Jeg heter Martin Aarflot. Og jeg heter Jorunn Lossius. Og i dag har vi så masse spennende vi har lyst til å vise dere. Vi er i to ulike land, vi er på Sierra Leone og på Madagaskar. Og så har vi frivillige, en som kommer fra min kirke faktisk, Nishan. Så spennende. Ja, det blir veldig spennende. Velkommen til Mercy-magasinet. MercyShipz is on a mission to bring hope and healing directly to those who need it most. In many nations in sub-Saharan Africa, access to surgical care is limited, unsafe, or unaffordable. 9 out of 10 people in need of surgery are left without hope. And tragically, every 2 seconds, someone dies because of a surgically treatable disease. MercyShipz exists to change that narrative by bringing safe, free surgical care and surgical education using the world's largest civilian hospital ships, the Global Mercy and the African Mercy. On board, volunteer professionals from around the world treat conditions like cleft lips and palates, burn contractures, bowed legs, obstetric fistulas, cataracts, benign tumors, and more. Meanwhile, MercyShipz supports partner African nations to strengthen their surgical systems through education and mentorship, expanding their capacity to deliver quality care in the long term. Over the past 45 years and counting, MercyShipz has performed more than 114,000 life-changing and life-saving surgical procedures, trained more than 53,600 medical professionals, and gifted services and material valued at over $1.8 billion. Now, with the 2-ship fleet currently active in Madagascar and Sierra Leone, MercyShipz will be able to double the impact and provide life-transforming surgical care to more people than ever before. And it's about so much more than numbers. Each number represents a name, a face, a story, and a new hope for the future. Because as followers of the 2,000-year-old model of Jesus, we believe everyone deserves the opportunity to live a full and healthy life. Through a global community of partners, donors, and volunteers, together we can change the surgical landscape in African nations today and in the future. I dag så skal vi få møte en nydelig og smart liten jente, Fifalina fra Madagaskar. Da Fifalina ble født, så hadde hun helt normale ben. Og det var ingen grunn til bekymring, men da hun begynte å bli et år eller to, så mammaen hennes at da hun skulle lære seg å gå, så ramlet hun hele tiden, og hun tenkte at det her er kanskje ikke helt normalt, og det fikk man se. Beina hennes begynte å bøye seg, kromme seg, og de ble veldig bekymret. Pappaen til Fifalina sparte opp penger så de kunne oppsøke en lege. Men det eneste rådet de fikk der var å ta kalsiumstilskudd. De oppsøkte også en healer, sånn som mange gjør i desperasjon i det landet. Og han bare masserte henne og satte henne gjennom en behandling som vi jo vet ikke ville hjelpe henne på noen som helst måte, og det gjorde det ikke. Men så var de, og det problemene bare økte på. Da jenta begynte på skolen, så var det 30 minutter å gå hver vei, og det ble for langt, så til slutt måtte mammaen hennes bære henne til skolen hver eneste dag. Og det her ble en ganske utholdelig situasjon for en jente som blir stadig større også. Mm. Men så fikk hun heldigvis høre om MercyShipz, da, og hun fikk komme på en pasientscreening, og der ble det ganske tydelig at Fifalina, hennes situasjon, den kan vi avhjelpe. Og derfor så var det en veldig lang vei å gå, bokstavlig talt, med en serie med operasjoner, og ikke minst tenk på all den rehabiliteringen og de store smertene den type rehabilitering innebærer. Men du skal se hvordan det gikk med Fifalina her. Thank you.
나는 같은 이슈로던 전에 내가 전한테 산이스티 오전에 갑고 결세고 전텔로 응 필요는 했던 거 뒤에서 페이스산에 안나 담산 테르카나세 노르말라차 데네트 나타니 페나르니 스템 볼라서 카난데 스탐 담세 파니스토니 산 전에 인제라 타니 페나르나 티 나노브카 담세 나노브카 필라 남세 데친나 사칸 테난 촌 티퉁니 킬루알챤테 Det som Fifalina fikk oppleve her I denne sterke historien var jo at hun fikk, foreldrene hennes fikk høre om Mercy Ships, og hun fikk komme til en sånn første pasient-screening, en slags utvelgelse av en forundersøkelse, hvilke pasienter kan vi hjelpe, hvilke pasienter kan vi ikke hjelpe. Men hvordan foregår egentlig det, Martin? Kan du si litt mer om det? Ja, vi I Mercy Ships har en femårsplan med de landene der hvor vi jobber, Så 2 år før vi ankommer med skipet, så begynner vi å inngå samarbeid med helsemyndigheter og liksom alle mulige offentlige instanser for å liksom ha ting på plass, sånn at vi kan operere på befolkningen I det landet vi besøker. Året før så begynner vi med pasientutvelgelse. Og det foregår sånn at vi har egne screening team, som det kalles, som reiser rundt I landene på landsbygda, opp inn I skogen, opp I fjellene, for å finne pasienter som trenger hjelp. Da samarbeider vi med lokale leger og sykepleiere, og vi bruker også det som en anledning til å gi dem opplæring I å gjøre den utvelgelsen, sånn at ikke det krever så mange av våre folk, men at vi bruker en god del lokale krefter på det. Og de kjenner jo lokalbefolkningen der de bor. De har hørt om at ute I skogen der så bor det en dame som har store skader I underlivet etter fødselen. Hun kan trenge en operasjon. De vet om han, den store svulsten, som bor der. Sånn at de får tak I folk. I tillegg så har vi TV-reklamer og radioreklamer. Dette I samarbeid med lokale myndigheter som med å betale på sånn og sånn. Og så får vi nyheten ut om at vi ligger I en havneby med skipet vårt. Og så reiser jo da disse teamene rundt og vurderer da enkeltpasienter, og det mange tusen mennesker som de vurderer da I løpet av det året. Så det en svær jobb, og det en ganske sånn krevende jobb, fordi det en del tilstander som vi ikke kan gjøre noe med, altså kreftsvulster for eksempel. Vi vet jo at det kan ha dødelig utfall for folk, men det tar ikke vi oss av, fordi vi kan kanskje I beste fall utsette et dødsfall. Men, så det en del sånne tøffe avgjørelser som de må stå I, disse som en del av disse teamene. Så det foregår da
i året før, men alle som vi identifiserer at vi kan hjelpe, de får da et timekort, og hvor det står dag og klokkeslett, som de skal møte opp på kaja hos oss. Så det er ikke sånn at det bare kommer masse pasienter ramlende inn på kajområdet og steller seg en kjempelang kø. Det er ganske ordnet former før skipet ankommer, sånn at når skipet kommer, så kan vi jobbe effektivt. Fordi vi er jo på Madagaskar nå. Fifeline var jo fra Madagaskar. Så i år, tidligere år, så kom jo vi til Madagaskar for femte gang, var det det? For femte gang, ja. Så da har du vært et team ute før og forberedt pasientene. Vi har en video som viser nettopp forundersøkelsene som skjer før skipet ankommer. You don't travel for a long time, like days, and wait hours if you are not desperate for surgery. On the field consultation day, we see about 100 to 200 people in a day and have conversation with them for maybe 5-10 minutes to learn more about the specific medical problem that they have, how that's impacting them, and see how we can come alongside of Mercer ships and potentially provide free surgery for them. We try to reach out to 8 to 12 different geographical locations. That means working with the Ministry of Health as our main partner, and together with them building a plan, especially to identify where we're going to find those patients. Registration is for free, showing up the locations, there's never an entry fee that needs to be paid. All they need to do is to show up. So we don't ask anything from our patients, apart from that we want to see them in person, because that gives us the best chance to review their case. It's very, very important that we meet with the patient and they get to meet us. We have stories to show, we have pictures to show. The hope you get to give to them. So far, it's been life-changing for me. One thing that I love about Mercy Ships is that it's not just come in, do some surgeries and leave, but invest in healthcare professionals and leaving something behind so that we're improving it, not just moving in and out. I like screening for the challenge. I love that we're the first people to find the patients. There's kind of a lot more expectation put on a nurse than you're given at home. So it's really challenged me a lot with my nursing skills and my assessment. Getting to be involved in doing what I'm good at overseas and feeling like I'm making some kind of impact is what keeps me coming back. I hele fjor så lå skipet vårt Africa Mercy i Sør-Afrika på verft og gjennomgikk en enorm totaloverhaling. I år så seilte vi det til Madagaskar, og på vårparten så var alt klart for den første pasienten. Og da fram mot at den første pasienten kommer ombord og klargjøres for operasjon, så bygges det opp en veldig forventning blant alle i mannskapet egentlig. Og her har vi et helt nytt skip. Alt er liksom ship-shape, nyvaska, nypolert. Alle er klare. Og før første pasient så er det tradisjon at sjefslegen ombord ber over høyttaleranlegget for pasienten og for det teamet som skal operere. Så her skal dere få se hvordan det fortoner seg når Anyara gjøres klar for å være den første pasienten ombord på Africa Mercy på Madagaskar i år. Ra. Ti, anji sao. Eti andala na so seya, andiya. Andi wanyam ni Mercy Sipsa, yatkan fanditina ni anjar.
tena manana fanantenana be mihitsy andro fa ho vita tsara tena tsara hitovy amin'ny ankizy rehetra ianjara. Today is the day where we're going to be receiving our very first patient in the hospital. And this is a really exciting day for us because it's the culmination of many years of work in preparation to return to Madagascar for our fifth year of service here in this nation. The staff are beginning to get really quite excited now about the thought. You can feel there's a real vibe of excitement here. We're so nearly there. We've spent months and months preparing the rooms, getting the operating rooms back into being actual operating rooms, which a few months ago, we didn't look anything like this. So really pleased, we've got everybody's really excited now. It's been a little while coming. I'm just really excited that here we are. We've got two operating rooms ready to go. We have staff that have been waiting for this for some months and patients that have been waiting for this for years. Attention crew, today's surgeries begin on the Africa Mercy. Please pause your duties for a moment as Dr. Gary Parker opens the surgery in prayer. Heavenly Father, we thank you for your provision for our patients this day and for all those who will follow them in this coming field service. And we ask you for your healing and protection for each one of them. And by your grace and mercy, may we be a part of this amazing transformation. And we pray in the strong name of Jesus. Amen. Amen. Thank you. Today in the operating room, Anjara had her surgery to repair her bilateral cleft lip, and it took an hour and a half, hour and three quarters, and it's going to make a big difference to her. She's going to have a chance to have a normal life, and that I'm hopeful will be spreading hope, and she'll be a living testimony to that. I think what's been really special even these past few days and those who were here before is sharing stories, remembering, oh, do you remember this patient or this situation? Many, many, many of those patients really received life-saving surgery. Not only was it life-changing, but life-saving. Andeha anarako mielena natao fandidiana tany Amerika Sipsa nisy ny votony teo amin'ny tarehako tamin'ny taona 2015 tamin'ilay mbola misy an'ilay fifitosana taloha tsy nanana namana fa ny tany ampianarana no manilikilika hoe mifindra nge ny aretina an'io ankizy io e agnarako amino natao fandidiana tagnatin'ny sampitakato zao tamin'ny tongotra anay Indosina tagnatin'ny mersesipsa misambo taty izy tamin'ny 2014. Tagnatin'ny salle ty misy ny nagnanovany ny opération tagnatin'ny sambo ty dia tato salle nisy ene. Za
nangan operasyon tam bersisips tam tem kens. Izmo zengi, rafa vita fang le operasyon. Izmo zengi na vokan zare vnangan operasyon e fatsi tok tin tung ni fatung de na idin zare yon platr. Voni skafang fang le platr karawe na nokotra papie kado rengi. Tonga de zavatra tongotra nahitsy zany hita tagnatin'ny le raha. Faly tegna faly ary tegna hoe nangorakoraka be foko hoe avotra ihany zanako. Tsotra betsaka fa sitrana soma tsara, tsy overina tsony le narary. Manambady a, mananjanaka lahy anankiray, de ny fiarahamonina lafa mafinaritra. De gaga zany olona hoe. Gaga aby se mahita ananjy aby sisy nagnampoena zany ho karahan'izy izy amin'izao izy akeo de gaga zare de tegna hoe ha fa za tegna mijoro vavolombelogna fa zanako nilesigna atao ary niteny taminah mihitsy zareo hoe jerevy zanakanao sao de misalasala anao fa tsy nanagna fisalasalagna za fa io zanako hitanareo namagna tsara io. Raha misy le problème amina vatagna na amina zanaka zany na amina vatagna tegna maventy agnaty sambo ty mavela mafinaritra be koa ty. I mange av våre programmer så viser vi videoer og historier med, fra mennesker som sitter i krevende situasjoner og får mange håpløse, men veldig gledelige utfall da. Men takket være alle våre frivillige på skipene, så jo det mulig. Og vi har jo lyst til å vise litt andre videoer også, som kan vise våre, hva som skjer på skipene våre på en litt annen måte, Jorunn. Ja, for det jo så mye liv ombord på skipet, og alle vi tre har jo vært så heldige og fått lov til å besøke de, og da, når du får komme ned i det fellesskapet, et sånn internasjonalt fellesskap, et fellesskap som består av unge så vel som gamle, og det et sånn samhold, og så skjønner du at her det så mye intern humor, det masse aktiviteter på gang, alltid en feiring, noen som har en bursdag, du ser det henger ballonger på dørene, det mange ting som skjer på kveldene, noen opptatt av liksom menighet og troslivsaktige aktiviteter, mens andre går av skip og finner på alt mulig av idrett, og noen har nærmest som en kokkeklubb, fikk jeg inntrykk av, så det så mye spennende som skjer. Og det litt moro å vise litt av det, og her fikk vi en veldig gøy filmsnutt, nettopp av en slags gallafest, en sånn festkveld som de har hatt ombord på skipet. Så se her. Hello, welcome to the party. Please sit down. How many? Yes, and do you know what? It can also be 8. I designed and had it made in Benin. Oh, you did? Yeah. And then I happened to find matching shoes, so yeah. Hey. Yeah. Something I made by myself. You did it yourself? Yes. Fabulous. International tie. It's amazing. I can't compete with my daughter who is. Time is bad. What is the inspiration behind this dress? The media team is always coming into the operating room to take pictures of our patients. So I just wanted to share it with the rest of the crew. Thank you.
face you're trembling, and in my hand lay your head on me. You don't have to say a word now, you can let it be. When Jostein, innledningsvis i programmet så nevnte du jo at det var en fra kirken din som hadde reist ut som frivillig med oss. Ja, han faktisk i Sierra Leone nå. Mm. Men før de reiste til Sierra Leone så var Bowie, han som dere kjenner fra, som også jobber i Mercy Ships, han var og besøkte skipet på Tenerife når det lå der til vedlikehold. Og der tok han en prat med Nishan.
Det som litt morsomt at Nishan kommer fra kirken vår, så vi jo veldig stolte av det, vi som fra min kirke i Sandvika. Men Nishan har alltid hatt et ønske etter å tjene Gud. Han har et ønske etter å tjene mennesker og være... Du får aldri et nei fra Nishan. Han sier alltid ja. Så han perfekt for Mercy Ships. Så nå skal du få møte Nishan. Og står jeg her på Tenerife. Du ser Global Mercy i bakgrunnen. Hvert år så seiler vi fra Vestafrika opp til Tenerife for å gjøre vedlikehold på skipet. Så her ligger det i Santa Cruz på Tenerife. Ja, da står vi her på Global Mercy. Jeg kommer med ombord på skipet, og her treffer jeg et kjent fjes som jeg traff på Oase i sommer. Stemmer. Og det er? Nishan. Og jeg kom fra Sandvika, og ja, er her for et par måneder. Et par måneder. Mm. Men du ser jo rundt oss, vi har masse utstyr. Så Nishan skal jobbe som AV-tekniker. Mm. Altså, vi er på et sykehusskip. Hva er rollen din på sykehusskipet? Så rollen min blir å hjelpe til med møter som vi har da i denne salen her. Og hjelpe ansatte med møterom og TV-er og ja, lyd og bilder generelt da. Er dette noe du har gjort før i livet, eller er dette helt nytt? Nei, så dette her gjør jeg i menigheten min, og så jobber jeg også litt med dette her. Ja, så du kan dette? Ja, jeg kan det, ja. Ja, så gøy. Altså, jeg har jo fulgt med Nishan i søknadsprosessen, og veldig gøy at du er her. Ja. Og du har mønstret på Tenerife, og her på Tenerife så har vi jo drevet med vedlikehold av skipet. Riktig. Så lett vi en måte å fly fra Oslo til Tenerife. Det er det. Men nå er det om en uke til. Mm. Så seiler skipet videre. Ja, særlig til Sierra Leone. Til Sierra Leone. Ja. I Vestafrika, Freetown. Ja. Der blir det et nytt liv. Der kommer det pasienter. Der kommer det... Altså nå er det jo... Skipet er det 150 mennesker ombord. Ja, sånn cirka. Sånn cirka, ja. Så kommer det 300 til. Mhm. Når vi kommer frem til Sierra Leone. Så da blir det fullt her. Ja, da blir det fullt. Da blir det fullt. Ja. Og pasienter og mye forskjellig. Det er riktig. Så det blir bra. Det blir bra. Men altså, nå skal du være her 3 måneder til sammen. Vi er på et sykehusskip. Vi trenger jo alt mulig av folk på skipet. Ja. Det er ikke bare sykepleier og kirurger vi trenger. Nei. Men er dette noe du kan anbefale for andre? Altså hvis man bare tenker på at man har lyst til å gjøre det, så anbefaler jeg det. Ja. Det er ikke noe å nøle på det, på en måte bare søk med en gang. Altså, for det er ja, jobb for alle egentlig. Ja, og du har jo vært her i snart 2 uker. Mm. Har du blitt kjent med noen nye? Det har jeg, så det er jo mange folk fra forskjellige land og kulturer. Så det er veldig gøy å kunne bli bedre kjent med andre og ja, lære mer fra andre egentlig. Ja, du gjør jo det. Ja. Og jeg har jo seilt fra Tenerife og ned til Vestafrika flere ganger. Mm. Seilasen, altså det er jo noe av det fineste, synes jeg. Når du står oppe på dekk og ser val, delfiner, flyvefisk. Ja. Ja. Det var noe jeg ikke visste om før vi... seilte til Afrika første gang da. Jeg trodde det egentlig bare var et sånt eventyr. Mm. Men plutselig så jeg flyvefisk. En stim med flyvefisk. Så det kan du glede deg til. Ja, det gleder jeg meg til. Så, ja, jeg har hørt flere har sagt at den seilingen der er verdt å få med seg. Ja. Og det er egentlig helt flatt på sjøen hele veien her. Mm. Så det, og så har vi en da som vi har noe vi kaller Worship on the Bow. Nå blir de ikke fremme i bøyen på dette skipet, men de har ute på dekk, så har de lovsang. Ja. Og når alt man skaper der ute, du ser bare hav rundt, det er en delfiner som hopper. Ja. Og lovsang på dekk, det... Ja, jeg skulle gjerne vært med ned en tur igjen. Ja. Det får bli senere. Ja. Men gå inn på hjemmesiden og se på ledige stillinger. Der ligger alle stillingene, det er 200 stillinger. 100 stillinger som er rettet mot sykehuset,
Og så er det 100 stillinger som er støttefunksjoner. Gå inn og se. Se om det er noen som passer på det, eller om det er noen du kjenner som skulle vært ute med oss. Så ta gjerne kontakt. Vi har kontor i Kristiansand, og det er bare ring eller send oss mail. Takk for oss her. Takk for oss. Ha det. Ja, Nisha, nå er det 4-5 uker siden du var på Tenerife sammen med Bowie. Du har kommet deg over havet til Freetown og Sierra Leone. Svarer du til forventningene? Altså, hva så du for deg før du reiste ut og på en måte har møtt deg ombord? Og hvordan er livet som frivillig når du nå liksom har fått kommet deg ut og smakt på the real deal? Ja, jeg prøvde på en måte å senke forventningene veldig lavt, sånn at jeg ikke ble overrasket når jeg kom ombord i Tenerife, og selve seilingen og det å bo på en båt og være første gang i Afrika i tillegg. Det er jo flere nye ting på en gang, og jeg har ikke erfart det tidligere, så jeg tenkte at det å sette forventningen lav og heller bli positivt overrasket er bedre enn å bli skuffet, da. Så, ja, funket det? Det funket. Og det jeg har opplevd nå hittil har vært veldig bra. Møtt mange nye folk fra forskjellige land. Hatt en del gode samtaler med de, og det å dele kultur sammen er veldig gøy, og lære fra andre også. Så, ja. Så bra, så bra. Hvordan var seilasen over? Selve seilasen var spennende. Jeg har ikke vært med på en så lang seilas før. Så... Er du sjøsterk, eller blir du kvalm? Jeg ble ikke sjøsjuk, men siste dagen så ble jeg litt påvirket på grunn av at vi måtte senke farten på båten. Da følte man selve bølgene mer, så da... Men ellers så gikk det veldig fint, og det er jeg takknemlig for. Ja. Du hadde kanskje noen medreisende som ikke var like heldige? Ja, det var et par stykker som var dårlige og lå inne på lugaren sin, og måtte bare være for seg selv en stund. Så, hadde du husket å sikre alle tingene dine da? Ja, det hadde jeg. Så vi hadde jo i Tenerife så hadde vi et par dager hvor vi måtte... Selve jeg må jo da sikre alt av avløyster. Da måtte jeg rundt omkring man bor og passe på at ting ikke rister når vi seiler og hopper i disse bølgene her. Men Nishan, hvordan ble du kjent med Mercy? Hvordan havnet du, eller hvordan ble dette eventyret i gang? Kan du fortelle litt om bakgrunnen? Ja, det kan jeg. Begynte egentlig med når jeg var yngre, at jeg reiste til Sri Lanka med faren min, og egentlig dro for å se hvordan hjemlandet ser ut. Og vi tok med oss da lekeklær og sånt for å gi til disse fattige der, da. Og tror det begynte noe der, at jeg hadde lyst til å hjelpe andre folk, som trenger hjelp med det jeg kan tilby med. Da. Så i senere tid så har jeg på en måte blitt mer og mer interessert i AV, lys og bilde. Og det er det jeg gjør i menigheten min, så jeg hadde lyst til å på en måte bruke gaven min til å kunne gjøre forskjell i verden. Da. Så bra. Det å da kunne være på Mercy Ship er jo... Ja, det føles verdifullt, og at jeg gjør noe godt. Med Mercy Ship hørte jeg ikke før familien Duborg, som går da i menigheten vår, sa at de skulle reise til Mercy Ship og være der i 2 år. Men de endte opp med å være der i 3 år, og sa... Det er sånn jeg hørte om Mercyship, da. Ja. Det er jo den kanalen vi hører, er det som på en måte gjør at flest reiser ut. Det er nettopp at de kjenner noen som har vært ute og som forteller om det. Så det er morsomt.
Men livet ombord, Nishan, hvordan det for en frivillig når du ikke skrur på knotter og justerer lys og bilde? Da det en del med andre folk. Nå har jeg på en måte fått meg en liten familie her, da, føler jeg. Man blir så godt kjent med hverandre, for man, de jeg henger med er passer på at vi ikke i samme avdeling, så at vi ikke på en måte jobber sammen og har fritid sammen. Og det har hjulpet mye. Og jeg føler at man kan, bor sammen, deler middager, kvelder, spiller spill, dra på utflukt, og hvis man har en dårlig dag, så forteller man hverandre det, og så støtter man hverandre opp. Så det er en liten sånn båtfamilie, eller mercy shit familie da. Så bra. Er det altså sånt utifra, vi jo kristne, vi ønsker å komme sammen, og er det lovsang, er det møter, er det bibelgrupper, hvordan fungerer det? På søndager så det jo kveldsmøter, der vi møtes i International Lounge, hvor der vi holder de fleste av møtene vi har ombord, da. Også på onsdager, så på kveldstid, så har man worship night, hvor man bare lovsynger, lovsang og bare være i Guds nærvær. Og så har de forskjellige bibelstudier som man kan melde seg på, og man kan melde seg på husgrupper eller life-grupper. Så det er mange forskjellige måter å delta på, da, eller Så bra. Du har engasjert deg i litt sånn forskjellige ting. Du kjører vel lyden da, kanskje, på en del av disse møtene, tenker jeg. På selve søndagsmøtene gjør jeg det. Så da det jo stort sett øvelse på morgenen eller lørdag kveld, og så selve gudstjenesten på søndag kveld. Så her har vi da lydbordet. Her velger vi hva som skal sendes på, ut på i salen her. Og så kan man også velge hva som skal ut på TV-en og selve livestreamen som vi gjør her, da. Hvis vi kan gå videre her, så har vi da et program som heter ProPresenter. Og der sender vi da, bruker til å sende teksten, vise slider, videoer og litt forskjellig på disse sideskjermene som folk kan se, da. Så går vi litt videre her, så har vi da selve kameraområdet, hvor vi da klipper til forskjellige kameraer. Og vi har da flere kameraer, og så får vi da bilder fra den ProPresenteren inn her, så vi kan da klippe til det, til livestreamen. Det er jo et skip med masse frivillige fra hele verden. Hvordan er det å være liksom i et internasjonalt miljø? Det må være spennende, tenker jeg. Det er spennende. Det er jo, man gjør ting kanskje litt på forskjellige måter, og så må man lære seg litt forskjellige kulturer. Noen kulturer er man høflig hele tiden, noen kulturer er man litt direkte, prøver å være hyggelig. Så det er jo, det er en tilvenningsfase der også. Hvem er du mest overrasket over? Hva sa du? Hvilken nasjonalitet er det som har gitt den største overraskelsen? Det er vel kanskje litt fra Asia-området, egentlig. Fordi de fleste sier at de skjønner hva du sier, men så de gjør det for å være hyggelig. Så må man liksom grave og finne ut om de faktisk har skjønt hva du sier, da.
Hvis det er noen som ser på, hvis det er noen som ser på dette programmet her, og du, vi forsøker jo hele tiden å fortelle om at vi har jo kjempestore behov. Ja. Vi trenger jo masse nye mennesker i forskjellige roller. Hva, er det noe du har lyst til å fortelle eller si til dem som enten tenker på seg selv eller kjenner noen som kunne komme ut på skip? Ja. Hvis du, hvis man tenker på å på en måte gjøre noe lignende, så mener jeg bare at du skal bare gå for det. Ja, det er en opplevelse som er verdt å få med seg, og man vokser veldig mye i, som personlig, trosmessig, og ja, det er bare å søke, sier jeg. Og hvis du kjenner noen, så anbefaler jeg at du skal be dem å søke, for du møter så mye forskjellige personer, så hyggelige folk, og mye som har erfaringer som man lærer så mye av, at ja, det er dumt å gå glipp av det. Flott. Tusen takk. When you come with Mercy Ships, you get spoiled for the ordinary. You get an amazing opportunity to serve alongside incredible people from all different nations, all different backgrounds. And you get to serve amazing people in the countries that we serve in. And your life will be changed. You will never go back to what you were before. I think it's an incredible experience. In sub-Saharan Africa, 93% of the population can't access safe, timely, and affordable surgical care. For many, hope and healing seems out of reach. Mercy Ships is here to change that narrative. Our volunteer crew delivers life-changing surgical care and education straight to those who need it most on board our fleet of hospital ships. And it's all made possible by people just like you. Mercy Ships has changed me in the way of seeing how God redeems pain and suffering and turns it to joy in the lives of our patients and in our own lives. I came to volunteer and to give of myself, but really somehow I'm walking away with more than I could have ever hoped to receive. The beating heart of each hospital ship is its own vibrant and unique volunteer community, made up of individuals bringing their own diverse skills, languages, and cultures, all in pursuit of one life-saving mission. Mercy Ship is not just about the work, it is also about the love and caring that people have for one another. The moment you board the ship, you become an instrument in God's heart. While surgeons and medical crew bring hope and healing in the operating rooms and wards, the need for volunteers goes far beyond the hospital. Mariners, engineers, cooks, plumbers, teachers, administrative professionals, and so much more. No matter your skill set, if you want to use your time and talent to change lives while experiencing life-changing transformation for yourself, then you're exactly the kind of person we're looking for on board. It's a unique opportunity to use your skills, talents, and gift to help others in need. It's a chance to make a real difference in the world. When you come in here and instead of numbers, you see real people and you see their faces and hear their stories, everything changes. In here, you grow as a person and as a professional. After Mercy Ships, you can just go back home and keep being the same person you were. In here, you find purpose. Our purpose is a mission 2,000 years in the making, to love and serve one another as Jesus Christ did. Mercy Ships is committed to partnering with Africa to make a lasting difference. And it takes a community of passionate and daring people like you to make it happen. Come experience it all for yourself and find your place on board today as together we show how hope is on the horizon. Å være frivillig med Mercy Ships, det er også et kall. Veldig mange av de som tjenestegjør med oss opplever veldig tydelig at dette er noe Gud vil at de skal gjøre, og at dette er en reise som Gud ønsker at de skal dra ut på. Og vi som jobber med dette her, vi tenker av og til at ja, av og til så kaller vi mennesker. Hvis du
opplever at hjertet banker litt ekstra nå, eller at du har tenkt på at du skulle bruke livet ditt til en høyere hensikt en gang, så kan jeg si det passer aldri. Og det sier alle våre frivillige også. Det passer aldri. Så skal du gjøre det, så må du gjøre det nå. Så jeg har lyst til å utfordre deg. Har du tenkt til å reise ut for Mercy Ships neste år? Vi trenger alt mulig. Nesten uansett hva slags bakgrunn du har, hva slags utdanning eller yrkeserfaring du har, så kan du finne en plass ombord. Og være med og være et redskap i Guds hender for å være med og velsigne våre pasienter. Enten på Madagaskar eller i Sierra Leone. Og etter Sierra Leone neste år så skal Global Mercy seile videre til Ghana. Og vi trenger masse folk. Det er faktisk det største utfordringen vår i disse dager, det er å fylle to skip med frivillige. For det er mange oppgaver som skal løses, og jo lenger folk kan være, jo bedre egentlig. Så ta det veldig på alvor. Kanskje du opplever at du blir kalt i dette øyeblikk. I så fall så be over det, og ta kontakt med oss for å følge opp om dette her er noe du skal gjøre alvor av i livet ditt. Det finnes tre måter du kan engasjere deg i Mercy Ships sitt arbeid på. Du kan reise ut som frivillig, du kan være med og be for arbeidet vårt, eller du kan gi en gave. Ønsker du å være vår bønnepartner, så må du gjerne gå inn på hjemmesiden vår og registrere deg som vår bønnepartner, og da gleder vi oss til å sende deg en sånn fin kopp, der det står «La oss sette himmel og jord i bevegelse, husk å be for Mercy Ships». Der kan du også signe deg opp for å få tilsendt Mercy-magasinet, kjempefint blad med masse aktualitetsstoff, fine pasienthistorier, erfaringer fra frivillige og mye god informasjon. Men igjen, det vi virkelig trenger i den fasen vi inne i nå, er folk som kan reise ut og bidra ombord på skipene våre. Vi vil takke for følgen denne gangen, og vi gleder oss til å se dere neste gang.